Da det endelig klart for Oslo Grand Prix-helgen, og vi skal forsøke å finne noen holdepunkter til lørdagens omgang, sammen med mannen bak vinnerbongen, Espen Edvardsen. Hvordan det med deg om dagen? Veldig bra. Det herlig å være travspiller om dagen. Det jo et fantastisk vær, og det gode hester som starter hver eneste helg, så det herlig. Spillene, hvordan har de gått I det siste? Det gått mindre bra, men vi håper det snur. Håper det snur nå. Hvordan ser det ut for deg om dagen, Espen? For meg jo, så det kjempebra ut. Det går bra? Fint vær, og travet bra. Bra hester til start. Vanskelighetsgraden nå på lørdag? Det vanskelig. Det hester å sette inn mot andre som du ikke vant til, og svensker, og der kommer noen finske kalvblod, så det ikke så lett. Nei. Vi får forsøke. Vi begynner I V75 1-3 Bråtnes-Faks. Stian, går du hardt ut og spiller banker på direkten? Nei, det gjør jeg ikke. Men selvfølgelig så det en hest som kan vinne løpet. Vi vet hvor bra han men han har en galopprosent på 57, da. Så hvis vi begynner der, så et usikkerhetsmoment. Kanskje vi skulle begynt med å trykke på en knapp også? Ja, jeg skal trykke. Ja. Så han blir rød. Veldig mye gode hester I feltet, formsterke Elve Vilprinsen som fløy 22-tid siste gang, Teknojerken tilbake etter pause via 7 til Rollsolen som alltid leverer, og mange andre gode hester som takler distansen. 5 Søndre Jerkel, nå står han på 2, han står på under 1% her for ikke så lenge siden. Han har helt syk form, og med innerspor hele veien så blir jeg ikke helt trystet om han blir ropt opp, men det langsøkt. Elve Vilprinsen det gode kjøp I øyeblikket. Jeg hadde visst at nummer 3 Bråtnes-Faks hadde gått, altså gått som den pleier og vært 100%, så hadde jeg fort trykket grønn, for det en kanonhest og står veldig fint til her, fint inn I grunnlaget. Finske gjester på strek, en Hanslandkari, den galopperte fra spor 1 fjerde sist, travet dårlig, men går, sorry, det går unna da. Litt usikker på om det kommer til å gå, selv om hesten bra. 4 Jetsu gikk et kjempeløp sist, men så har jeg tatt inne på pengene. 7 Trollsolen jo bra, 9 Trips og Nøkk, også 20 meter bedre innom Vilprinsen. Og Vilprinsen har vi jo sett, den bare storm gjennom grunnlaget, så det et åpent løp. 14 Mosvarten og Teknikken, de ikke sjansløse dem, eller Mosvarten står jo distansen all der uka. Jeg trykker også rødt på Bråtnes-Faks. Det selvfølgelig en hest som kan vinne løpet. Min klare utgangshest I løpet nummer 7, Trollsolen, som har fått 2 løp I kroppen etter en liten pause. Han fungerer bedre enn noen gang. Sist fikk han en I fleisen I den siste svingen, og Myrengjerkert Olav Mikkelborg galopperte I den siste svingen. Tapte nok løpet på det. Magnus Fein Gundersen har en god fordel her. Han kjenner den hardeste konkurrenten Bråtnes-Faks. Han vet hvordan han skal vinne løpet. Skoløs foran, optimal balanse. Trollsolen et bra spill I løpet. For du som garderer, se opp for nummer 9, Trips og Nøko, står 20 meter. Etter bedre inn I løpet kontra 11 Vilprinsen, så har vi disse usikkerhetsmomentene da, med disse finnene på strek, Hanslandkari, hvor god den? Det vet vi ikke, vi må følge varming, det kan fort være en hest som kan lede dette løpet veldig lenge, men 7 Trollsolen et godt spill I innledningsløpet. Ja, rød favoritt ble det I hvert fall, vi går til V75 2 og nummer 10 Gento, som blir veldig mye spilt, Bankerstian. Ja, det en klink vinner. Han ordentlig bra, han imponerte sist. Jeg følt med den hesten en god stund, prøvde faktisk å få kjøpt han I fjor. Så hele tiden hatt et godt øye til han. Det en topphest. Han har slitt litt med å holde han fresh og fin hele veien, men inntrykket sist var veldig bra, så ja, han kommer til å springe fort på Bjerke om det behøves. Han kan pynte ganske bra på rekorden sin, tror jeg. Jeg trykker rødt. Her tror jeg det et av omgangens beste spill I omgangen, og det nummer 2, Shanti. Dette en hest som var ute I et kvalifiseringsløp til svensk travkriterium I fjor. Hentet da lengde på en så god hest som Conpardu. Var ikke mye slått av The Bucket List F. Han lekte med en hest som Dust Collector I den femte siste starten på Solvalla. Han lynrask fra start. Jeg tror ingen henter en lengde på Shanti. Han har fått 2 løp I kroppen. Anton Sverre, han sier at de skal gjøre noen endringer. Han blir bedre med løp I kroppen. Han fikk rygg på Gento sist på Åby, og klarte ikke utfordre den ned oppløpet. Men nå står Shanti I spor 2, får mester Eirik Høytopp opp I sulkesetet. Jeg tror på tidlig tet, og fra den posisjonen så kan det være omgangens delikatesse. Nei, jeg tror nummer 10 Gento tar det. Slo nummer 2 Shanti ganske så enkelt sist, og dro opp angrepene med den I rygg, og dro unna på oppløpet. Det var kanonen gå også første gang ut I Sverige, rett I tet og blåste unna dem. Så jeg tror 10 Gento tar dem. Mm. Vår første banker, Edvardsen med et spennende drag. V75, 3 Sprint, 1 Tortuga, Bi. Spennende, hva sier du om spor 1 her?
Ja, det kan fort bli litt gærent. Det raske hester utenfor. Nummer to stikker til dem bra ut. Det også nummer fire, Karisma Kove, som var bra ute I hardere lag for så vidt enn ute nå. Karisma Kove, som tidlig på min bong. Det også nummer ti, Møls I måned, hvis den fungerer. Så det en god hest, så fire og ti skal på. Ja, hun knallgod Tortuga Bi. Hun kan vinne løpet, men jeg ganske sikker på at Team Møll Simone den beste hesten I felt, og jeg tror hun klar for å sprinte styggfort. Det kommer jo til å bli tempo på. Tortuga Bi hissig, og hun drar av gårde. Karisma KV kommer jo til å bli fyrt av hun. Hun lynrask, så det blir kjøring, og jeg tror knallhardt på Team Møll Simone som den beste hesten I løpet. Et veldig fint løp. Tortuga Bi har vunnet på imponerende måte, men som Stian inne på, hun blir veldig hissig hvis hun blir fyrt av. I løpet hun har gått I Holland, så når hun må bli tatt I, så galopperer hun. Og hun har vært litt høyt oppe I svingene. Nå tror jeg hun får motstand. Det mange gode hester imot. Charisma Kove har fått to løp I kroppen, var veldig positiv mot Jet Voice sist, men her skal vi se opp for en hest. Det hest nummer fem, Merit, som har fått ett løp I kroppen for Johan Untersteiner. Det var på Solvalla sist, hvor hesten til Johan Untersteiner vant Dear Friend. Merit fikk et løp innvendig underveis, fikk luke da for Olli Koivon midt I oppløp, avsluttet strålende I kulissene. Ett løp I kroppen for Johan Untersteiner, Peter Ingves, spennende hest til 3,8% den hesten må med på alle bonger. Ok, vi dekker opp den store favoritten og går til V75 4 og hest nummer 1, Looking Superb. Kanskje sporer en felle her også? Det tror jeg. Her tror jeg har et av de beste objektene hele omgangen, og det hest nummer 2, Revolino Jet. Se på sporen den hesten har stått I. Spor 12, spor 12, spor 9, spor 10 og spor 12. Se hvem han har møtt. Han var ute på Charlotten Lund nest sist mot Demolition Man F. Han gikk likt I mål med en hest som Bandit Brick, står på 5,4%. Han bra fra start. Wim Pahl, han vant eliteloppet med... Ringo Starr Treb sitter I god sulkeform, vant også tidligere I uken. Revolino Jet fra spor 2, endelig står han perfekt til 5,4%. Det kjøper jeg. Ja, dette et skummelt løp. En Looking Superb og 9 Arsenal har veldig mye spill på seg. Det bra hester, men absolutt ikke så gode som det spillet indikerer, mener jeg. Vidåpent løp, så sier alt kan komme. Siste valget 5 Rarlike, hvis du går inn og ser på de... 4-5 siste innsatsene den, så har du ikke noe mindre spill på den enn flere av de andre her. Så et vidåpent, skummelt løp hvor jeg garderer brett. Jeg tror så å si alt kan komme. Jeg har rødt på nummer 1, Looking Superb. Jeg har litt, tror jeg, på nummer 9 Arsenal. Altså, jeg synes hesten har vært bra I V75-finaler I Sverige og gjort det fint. Spennende å se også nummer 6, Bastian T, da, som Jeppe Juhl kom med. Også en bra hest, så... Men egentlig åpent her, men jeg synes de Arsenal egentlig har et ganske fint løp. Ok. Da går vi til V75, 5 og nummer 7, Nesjo Edel, som kneppen favoritt foran 15, Karmland. Anna, hva sier vi om Nesjo Edel? Rødt, det åpent. Det litt feeling jeg får noe med en miss I øka her, som står fint til på strek. 4 Eikjerva også kan være der. Så, men 7 Nesjo Edel... Fått løp I kroppen og var jo bra sist, bedre enn den vært og sto fighta, brukbar til mål også, så kan selvfølgelig komme, men en miss I øke, og det nesten som jeg ville hatt på bongen med hopp. Ja, det jeg enig med Espen I, jeg var litt sånn inne på å spille Nestro Edel, for jeg synes hun var bra sist, men en miss I øke, Øksnavad har hesten I form, og han mener at miss I øke moden for en 28-tid, og jeg likte hesten hele tiden. Det blir litt å stole på det Øksnavad sier, men går hun 28 blank fra strek, så det jammen ikke lett å hente henne. 3% spennende. Nei, jeg bare tilføyer det guttene siden sier. Jeg har god tro på Nestio Edel, men en mis I øko det desidert beste spill I løpet, som de har vært inne på. De sier at de skal kunne kjøre 28 fra strek, og med Vidar Hop I sulkesete, så tror jeg det blir vanskelig å hente mis I øko, og det et underspill på sine 3%. Ja, da vet vi om at det drag I løpet. V75, 6, nummer 2, shotproof du har trykket. Bare rødt, Edvardsen, får vi grønt nå.
Her får vi grønt. Jeg tror ikke Flemming Jensen tar turen til Oslo uten ambisjoner. Han har trukket spor 2. Jeg snakket med Flemming i forkant av løpet sist på Charlottenlund. Da sto hesten i bakspor, og vi så den dagen at det var helt umulig å hente meter i sporene på Charlottenlund den dagen. Nå har han trukket spor 2, har fått 2 løp i kroppen, og avslutningen sist var av beste merke. Det var Trinity Lux som vant løpet foran Springover. Det 2 gode hester i klassen. 63,9%, det skal sies, det mye, for det en hest her i 5 Otello Victory, som var strålende i seiersløpet sist på Åby. Men Flemming Jensen, han pleier å ha det godt forspent, og spor 2, han ligger, her ligger alltid rette for et fint løp, og Shootproof, jeg tror det omgangens sikreste vinner. Her tror jeg et av omgangens beste spill kommer ut, som Edvardsen ville ha sagt det. Og det tror jeg kan være 5 Otello Victory, som kom ut for Untersteiner sist, og så ja, jeg ble voldsomt imponert. Shotproof, det ikke lett å slå den, og det en riktig favoritt i løpet. Men 7%, han kommer til å bli spilt mer Otello Victory. Jeg synes han var, nå skal det sies at de fleste springer 10 om dagen. Banen kjapp og så videre, men ja, han var fin, Otello Victory, og jeg tror han kan utfordre Thor Shotproof, og spillmessig det veldig interessant. Jeg enig med Stian. 5 Otello Victory, et herlig drag. Løp i kroppen og men Thor Shotproof bra og rask ut og sånn, så vanskelig å ta den, men 5 Otello Victory skal på. Ok, da ble det rødt da på storfavoritten. Et løp igjen å løse. 11 Skylander Hill knepen favoritt i finalen. Jeg kan trykke. En Annie's Boy står jo fint til her. Det ikke noe tvil om det. 3 Gretzky Boko avslutta jo bra. Sist rett har jo galoppert i Norgesdebuten på Leangen. Avslutta fint nedover oppløpet da. Blitt spilt opp en del nå da, Annie's Boy, ut fra hva den var tidligere. 13 Milmings også en god hest. Det litt sånn småugen den siste avdelingen, men 1 og 3 på strek, og 11 skal den til selvfølgelig, 13 Milmings. Ja, dette et veldig fint spilleløp, og pengene skal fordeles. Det kan være godt å ha noen kryss igjen til siste avdeling. Det et par hester her som veldig lite spilt i forhold til vinnersjansene løpet. Jeg tenker først og fremst på hest nummer 4, Vivaldi, som kommer fra Danmark. Knud Mønsterk husker den. Nest sist på Aalborg ble hesten kun slått av Balotelli, en hest som Anders Pedersen har i sin varetekt, og Balotelli holdt på å slå Shootproof i løpet på Skive nest sist. Sist satt den dønn fast med vinnerkrefter. Knud Mønster står i et fint smygspor foran luken til slutt, så kan den avslutte fryktelig fort til slutt. Og så har vi da CC Nosto. Nå har han fått 2 løp i kroppen. Vi skal huske på at dette var en hest som ble 6. i fjorårets derby hvor Cockstyle vant. Nå har han fått 2 løp i kroppen. Han var fin sist. Kom innvendig i løpet inn Hålerud, vant foran Laser Tile. Det en sterk hest som har stor fordel av distansen. 2,5%. Det skal selvfølgelig klaffe fra bakspor på tillegg, men den hesten den duger veldig godt i grunnlag. Og fungerer den, så ser jeg ikke borti fra at det supersjokket kan være et faktum i finalen. Hei, jeg synes det en litt tynn favoritt. Jeg trodde en Annie's Boy skulle være et godt spill i løpet. Det jo ikke noe godt spill lenger, men det absolutt en hest som har en bra vinnermulighet, tror jeg. Tor Olav Falla har gjort den hesten en del bedre enn det han var. Han strålte jo sist på Sørlandet og var ordentlig god. Enig med Espen, 12 CC Nosto, det en ordentlig bra hest som alt for lite spilt. 14 Darko står jo helt annerledes og mye vanskeligere til nå, men det ordentlig distans i Darko. Jeg liker Darko som en 4%-er, så synes jeg han spennende. Herman Tvedt sin Ade Sleipner av form, for den løpet sitt så den spillbar. Ingmar Palema jo voldsomt forbedret. Rett og slett, og han har blitt ordentlig bra, så vidåpent løp. Jeg synes det skal spilles flatere enn det slik spillet sitter til nå. Jeg synes det åpent. Ja, brøker litt penger i bånd. Ja. Ja. Da fikk vi vel bare ett holdepunkt i omgangen. Vi kan kikke på det her, og det kommer i den andre avdelingen, og så trykker også da Edvardsen grønt på Shotproof, som blir din hovedbanker i en omgang som kanskje kan gi litt penger. Ja, altså nå kommer vi til å være på banen i morgen og se litt varminger og sånt. Nå klart, Shootproof en hest jeg har veldig god tro på, men som jeg var inne på, hesten stor favoritt. Otello Victory, det en hard utfordrer, men jeg tror Flemming Jensen har det godt forspent når han kommer til Bjerke. Vi husker jo for noen år siden han kom med Pingu Svang, han var jo helt rå på samme dag, så jeg tror ikke Flemming Jensen tar turen uten ambisjoner, så det et godt holdepunkt, men det en veldig spennende omgang, og som vi ser, vi trykker rødt på mange klare favoritter, og jeg tror det kan være duket for en veldig fin utbetaling i morgen. Mm. Enig i det, Stian? God for litt penger her. Ja, du kan fort bli valva Lasse her. Det mange fallgruver. Fine løp og en veldig spennstig og flott spillmeny. Ja, så det litt å glede seg til søndag også. Twisterby, det vinneren av Oslo Grand Prix, tror du, Edvardsen?
Ja, det et veldig fint løp, men utifra sporene så har Kristoffer Eriksson veldig gode kort på hånda. Han var jo fantastisk i comebacket på Gjevle sist, avsluttet helt rått ute i banen. Men det et veldig fint løp. Jeg gleder meg til å se Cyberlane, som en herlig traver. Jeg trodde den kom til å møte grunnlaget sitt litt når den vant derby og skulle ut i femårssesongen, men han har jo vært fantastisk. Han går og venter litt. Han må nok opp til bevis på søndag, men jeg tror Twisterby en vinner. Men som sagt, det skal bli spennende å se Cyberlane. Ja, det blir et herlig løp. Takk til dere. Og så ønsker vi alle en strålende Oslo Grand Prix-helg, og lykke til med spillet.